Engelen Philip bor på madrassrommet på SUF. Her har han bodd siden han selv var elev i 1980. Hver morgen spiser Engelen Philip sin daglige frokost, nemlig det han liker best: melk og sjokoladesaus. Engelen Philip liker å få i gang dagen med litt aktivitet. Derfor benytter Engelen Philip seg av den strålende muligheten SUF har å tilby. Aktivsenteret. Det viktigste for Engelen Philip er selvsagt å trene vingene. Det gjør Engelen Philip på denne måten. Men det Engelen Philip liker enda bedre enn å trene, er å gjøre gode gjerninger. Slik som her, når han hjelper en klevenarbeider. Men mye har endret seg siden Engelen Philip selv var elev. Blant annet i sosiale medier. Engelen Philip prøver så godt han kan å henge med. Men egentlig liker Engelen Philip best å være ute i naturen og leke med ville dyr. Av og til, når det er rolig på SUF, så hender det at Engelen Philip inviterer sine venner inn til Mario Kart. Engelen Philip elsker Mario Kart. Etter en lang dag med gode gjerninger er det tid for Engelen Philip til å krype til køys. Så er Engelen Philip klar for en ny dag og nye muligheter.